Videre til landsmøtet. Jeg vil rette oppmerksomheten til endringsforslag 406 fra Senterungdommen, som er vedtatt avvist. Jeg vil oppfordre til å gå mot innstillingen. Jeg er ung, jeg er opptatt av klima, og jeg mener at vi som parti har den beste og mest fornuftige klimapolitikken. En politikk som slår MDG sin sykkelstativ på bussen-politikk langt ned i støvlene. En politikk som er jordnær og passer opp folk flest. Her har vi en sjanse til å være klare på om vi vil. En sjanse til å sette krav og vise at vi vil gjøre noe for å stoppe klimaendringene. Vi blir ofte angrepet på at ikke vi har konkrete løsninger på problemer nå. Dette kan vi enkelt motbevise med å skrive det inn i programmet vårt, svart på hvitt. Senterpartiet er også et klimaparti. Å si at vi aktivt vil gå inn for fornybare investeringer, det er å ta ansvar. Vi tar ansvar for å holde oss under 2 grader, vi tar ansvar for å legge til rette på arbeidsplasser, og vi sikrer oss flere bein å stå på når olja en gang tar slutt. Vi har nå en gyllen mulighet til å enda en gang bekrefte at vi vil satse på bærekraft. Vi kan si med hånda på hjertet at vi vil heie på vind, vann, sol, skau, lokal produksjon, lokale ressurser, lokal foredling og drift i hele landet. Vi på Agder heier på et grønt skifte. Vi har vannkraft som gir ren strøm til bedriftene våre. Vi drifter skauen vår med klokskap, og vi vil fortsette å utvikle grønne næringer i landsdelen vår. Jeg vil kunne si til velgerne våre i valgkampen at dette partiet, mitt eget parti, vil satse på fornybar energi. Det er viktig for landets fremtid at vi tar ansvar for å sikre en sikker grønn næring som tar oss imot når vi ikke lenger har olja. Kjære landsmøte, jeg vil derfor igjen be dere gå mot innstillingen på endringsforslag 406. Tusen takk.